Vet du egentlig forskjellen på økologisk salat og annen salat? Det ikke lov å bruke kjemisk-syntetiske plantevernmidler for å bekjempe sykdom, ugress og angrep fra insekter. For at salaten i økologisk jordbruk skal få vokse i fred, brukes det fiberduk. Andre bønder har også adoptert denne metoden. Økologisk salat dyrkes på jord hvor bonden bruker vekstskifte. Det betyr at det dyrkes forskjellige planter på det samme jordet fra år til år. Dette bidrar i sin tur til at meitemark og andre mikroorganismer trives bedre, og at jorden holder seg frisk og sunn. Salat, ja. Visste du at retten Cæsarsalat ikke har noe med romerske keisere å gjøre, men stammer fra en italiensk restauranteier i Mexico under brennevinsforbudstiden?